Det er svart november, synger Vampum. Så har november måned fått et litt sånn ufortjent dårlig rykte. Overgang til vintertid, kortere dager, mørkere ettermiddag og kvelder. Høstferie er over, og ikke spesielt med fridager. I motsetning til desember, i motsetning til september, oktober. Men nå er vi tre grenser, november. Og her er det ikke mye svart. Her er det ikke mye gråvær. Og november kan virkelig være en fantastisk fin måned det også. Og kanskje spesielt hvis den kommer seg ut på tur. Om det er kaldt, snør, om det er blå himmel, om det regner, så er også november en kjempefin måned.